Tor Håkon Eiken, velkommen. Takk, takk, takk. Tilbake. Ja, kjekt å se deg igjen. Ja. Det er høflig å si. Det er veldig høflig å si. Har du det fint? Ja, har det veldig fint. Ja. Jeg er blant de som må tenke meg om for å finne noe å klage på. Er det sant? Ja. Positiv, litt irriterende positiv type. Ja. Det er, nå kjenner jeg deg, og det er jo helt sant. Er det sant? Er det irriterende? Jeg får av og til kjeft av ungene og konen på det. Kanskje ja. Du være litt realist. Men er det noe du gjør på liksom, du gjør det litt til? Jeg tror ikke det. Mine Hæ? Foreldre påstår at jeg har vært sånn siden jeg var liten. Er det sant? Litt sånn den der, ja det blir gøy, ja. Det må vi gjøre, kanskje vi flytter. Tenk å møte nye folk og ny skole og ja. Liksom, det, ja. Det er fra jeg var liten. Det er veldig fint. Jeg havner ikke nødvendigvis i den, jeg håper å si, retningen hele tiden. Jeg er positiv, tror jeg. Ja, må si det. Men, ja. Du er en sånn som ser etter muligheter. Jo da, det er sant, men det er akkurat som, jeg vet ikke, nei, vi er bare skrudd sammen ulikt, men det er jo sånn det. Litt, det må være litt arv i det der også. Jeg har verdens største vannglas. Så det har jeg. Altså kaffekoppen ved siden av. Og du er litt mindre der. Ja. Men det er jo, jeg må bare, det må begynne der. Hvordan har vinterferien vært? Den har vært helt nydelig. Ja. Jeg har vært på hytten inne i Vetlefjorden. Kan du høre noen skjønnere navn? Det er veldig fint. Vetlefjorden i Balestrand i Sogn. Der har jeg vært. Du har vært der. Ja. Og det er postkort. Ja, det. Ja. Det er sånn, ja, helt for oss selv og mange kilometer til nærmeste nabo, og det synes jeg er helt nydelig. Ja. Å lese og skrive og, ja. Gå tur. Har du stått på ski? Ja. Ja. Det har ikke jeg gjort. Ikke noe? Nope. Nei. Denne vinterferien, jeg må debriefe litt, faktisk. Begynne med nå. Jeg spør om du har gått på ski. Ja, for vinterferien begynte alldeles utmerket, søndag allerede, forrige uke, hvor da jeg og min sønn på 10 hadde fått tak i billetter til Liverpool West Ham, hjemme på Anfield i Liverpool. Det er en slags pilegrimsreise nærmest. Jeg har aldri vært der heit på Liverpool siden jeg var liten gutt, hvor min storebror sa, vi holder med Liverpool. Det var bare sånn. Yes. Og nå hadde jeg fått tak i billetter og skulle da, fikk med meg William, han var ikke vanskelig å be, nei, og over å se dette laget der borte. Og det var, det var utrolig kjekt. Det svarte virkelig til forventningene, men det var jo en, det var jo rett og slett en følelsesmessig påkjenning av mange årsaker, rett og slett. Vi, altså det er jo, de billettene der borte, man får jo ikke tak i billetter. Nei. Så du må ut på svarte børs. Jeg hadde fått tak i Jimmy. Vet ikke mer. Nei, skulle vi møte han på en pub? Yes, ja. Jimmy, han hadde billetter. That's it. Ja. Og drev liksom, han var veldig sparsommelig på informasjonen. Og vi endte opp på Beach Mount Hotel. Der var det pick-up time mellom 16:30 og 19:30 før kamp. Jimmy var ikke der. Nei. Og jeg kjente liksom at pulsen begynner å gå litt hurtigere, og vi fikk jo etter hvert tak i han, mye om og men. Altså klokken 7 fikk vi da omsider tak i noen billetter fra Jimmy på denne puben, med en litt sånn, små aggressive kompanjonger hadde ved sin side der. Men du har ikke forhåndsbetalt noe? Nei. Men det er jo litt sånn, altså det alt er svarte børs, ja. Så hvis de hadde fått liksom en eller annen type, og han hadde falt for fristelse, så kunne han solgt de for 25 pund mer, og så tjent, og så står du der. Så du der borte, yes, uten billett, ja. Nei, ser det. Så vi løper mot Anfield, og var inne 19:30, og det var rett og slett, uansett om du er fotballinteressert eller ikke, det var helt ekstremt. Så det var en veldig fin start på vinterferien. Jeg må bare si, min mor og min far, de var på Barcelona og sa kamp nå for ikke så lenge siden. Har de vært? Ja, apropos det, jeg må ikke være fotballinteressert da. Når min mor, før hun skulle reise, så sier jeg til henne, mamma,
du tar ikke med strikketøy inn på denne fotballkampen. Og så sier hun, åh, men vi skal jo sitte så lenge her. Hun hadde tenkt det. Ja, apropos ikke. Ja. Men har hun følt behov for å bruke det? Jeg tror hun hadde likt å sitte og strikke under kampen, for det er jo... Du må gjøre noe. Du må bare sitte og se. Riktig. Halvannen time bare sitte der. Det var jo meningsløst. Ja. Nei, det var sidespor. Ja, men det... Mm. Nei, og så, grunnen til dette store vannglasset, fordi at på onsdag så røk jeg inn på sykehus, og uten å skal gå i liksom veldig detaljer, det var vondt, og det var forstoppelse, og lå der i smerte i hvert fall et døgn. Med forstoppelse i et døgn. Og, så, men... Men det er noe med det, at når, det er liksom sekundet der det løser seg litt da, uten å gå nærmere inn på det. Det kan alle se for seg uten at du forklarer. Du, det er akkurat som at du blir et nytt menneske i et slags nanosekund der, rett og slett. Da er det over. Det er helt magisk. Jeg unner ingen det, men så det var liksom en... kontrastfylt vinterferie for min del. Det var nesten rett fra Anfield til Haukeland. Ja, vi landet tirsdag klokken 12 om natten, og onsdag morgen så startet da disse utfordringene for Gravdal. men det er veldig glad for at det finnes et sykehus som hjelper. Tenk at vi bor i Norge. Ja, det er helt ekstremt. Tenk. Jeg kunne reise derfra, og da hadde jeg vært i kontakt med kanskje sånn 10-15 ulike mennesker på Haukeland, som alle liksom var der for å hjelpe meg og alle andre, men liksom, og så reiser de, god bedring, håper vi aldri sees, og så ingen betaling. Men tenk hvis du satt inne på denne sykehusplassen med forstoppelser, og samtidig skulle tenke på, hva koster dette? Ja. Hvor mange timer har jeg sittet på denne plassen uten å få noe til? Ja. Og det koster meg liksom 10.000 kroner timen å sitte her. Det er jo helt brutalt. Sant? Du trenger ikke tenke på det en gang, fordi at du bor i Norge. Det er egentlig, altså vi betaler jo skatt, men liksom, altså du har den, hva skal jeg si, du kan bare komme. Ja. Og så er det parat. Det er helt utrolig. Jeg har betalt i mine øyne mye skatt gjennom mange år. Ja. Det tror jeg, jeg garanterer, du kan spørre mine barn, aldri klaget på det. Nei. For bare det betaler jeg med glede i dette landet. Altså. Ja. Helt enig. Mm. Helt enig. Og det er en, så det var veldig, veldig bra. Og heldigvis ikke så ofte jeg har hatt behov for det. Nei. Men når du først er ulykken ned der, så er det veldig fint. Mm. Så, men nå er vi i gang igjen, og det er vinterferien over, og jeg tenkte for å snakke litt om deg, tenkte jeg, nå er du her. For du har jo på en måte hatt en litt, du har jo på en måte hatt en litt sånn reise i den siste tiden. Du har jobbet i mange år som noe som heter kjedeleder. Det høres jo veldig kjedelig ut, men... det er tidenes dårligste titel. Ja. Og når du i tillegg jobber i Sandnes, så blir det ordet veldig rart. Det er sant. Kjedeleder i Sandnes for denne butikkkjeden som heter Tilbords. Leder den, men du har sagt opp. Du har sluttet. Nå du er ute av det gamet. Nå var det kapittelet over. Altså. Ja. Og da lurer jo jeg, for da har du rett og slett hatt en veldig god jobb, trygg jobb, med masse utfordringer, sikkert greit betalt, alle disse tingene her, som de aller fleste av oss, på en måte tror jeg, ikke nødvendigvis den jobben, eller en sånn stilling eller sånn, men det å ha en hverdag da, som er på en måte litt utfordrende, greit betalt, det er liksom, og så videre. Og så sier du stopp, og så har du liksom gått ut i litt mer sånn åpent terreng da, kan man si. Definitivt, ja. Og da tenkte jeg, spørre litt om, altså rett og slett, begynne med det, hvorfor valgte du å si opp og slutte i en så stødig jobb?
det er jo selvfølgelig litt sammensatt. Jeg har trivdes ekstremt godt i den jobben. Kjempegode kollegaer og et spennende firma. Til bords har vært et veldig bra sted å jobbe og få lov å være kjedeleder. Men nå har jeg gjort det i mange år. Og jeg tror jo det er sunt da, for de fleste av oss av og til stoppe opp litt og tenke igjennom, er det dette jeg vil gjøre videre? Er det sånn livet mitt skal være? Det er jo den liksom grunnleggende tanken. Du kan ikke tenke på det hele tiden, men du kan tenke sånn av og til. Ta en evaluering en gang i år eller noe sånt. Er dette veien jeg vil gå videre da? Og så, i den jobben har jeg reist veldig mye. Jeg har bodd mye på hotell. Og på kveldene da, i stedet for å sitte og steppe på TV-en, så har jeg holdt på med et sånt hobbyprosjekt, som har egentlig vært i mange år. Jeg har skrevet bok. Yes. Så vi skal snakke om. Ja, takk. Ja. Sånn at det har jeg gjort på kveldstid. Brukt tiden. Ja, når jeg er på reise, sant? Altså, ja. Så jobber jeg lange dager for å... Ja, sånn er det jo. Når du først er der, så jobber du. Riktig. Ja. Men når klokken blir sånn 5-6 på ettermiddagen, og så, da må du... Jeg tror det er sunt uansett, for min del er det i hvert fall sunt, og da ikke bare holde på med den jobben som jeg hadde da. Så da tenkte jeg, jeg gjør noe annet. Jeg hadde alltid med joggesko, tok inn meg en tur. Men så begynte jeg tok jeg opp igjen et skriveprosjekt som jeg egentlig hadde lagt vekk da. Så holdt jeg på med det. Og så har jeg vært med og startet sånn, en frivillig organisasjon i tillegg. Og det ble egentlig litt sånn at jeg kjente det at det å ha en lederjobb som er såpass omfattende, samtidig som jeg da begynner å ha to store prosjekter ved siden av, det var heller ikke greit overfor de som jeg var leder for. Fordi at det tok tid og energi og ideer. Ja, du begynner å ta masse tanker, og du er opptatt av det, og skal du være leder i en bedrift, så må du gjøre det helt og fullt. Det mener jeg litt også da. Så det også var et aspekt av at jeg tenkte, nei, nå i disse prosjektene du jobber med, blitt såpass store, tar såpass mye tid, såpass mye av tankene dine, at nå må du faktisk ta følgene av valgene dine, og det som du har gjort, og det som du holder på med. Og sånn at summen ble sånn at jeg måtte si opp. Du følte det? Ja, jeg tenkte det. At nå må jeg gå videre. Men du hadde jo, når du sitter med den tanken, og at nå det kom dit, da er de andre greiene blitt på en måte vokset så store på et vis, da, i på en måte bevisstheten din, eller det du ønsker, eller at du tenker, nå må jeg velge, for nå er det så stort på et vis. Da. Riktig. Ja. Det er det. Nå tar dette så mye tid, jeg tenker på det, og det ligger liksom og koker på en siden. Og sånn har jeg egentlig hatt det med jobb. At jeg våkner om morgenen og tenker på hva jeg skal gjøre den dagen, legger en plan, skriver meg en liste for dagen, og så begynte den listen faktisk å inneholde en del andre ting enn jobb, og da tenkte jeg, dette er ikke rett heller overfor. De skal ikke betale for det? Nei, det er jo en sånn, de eierne som jeg har hatt der er veldig bra folk, og så tenker jeg, da er det kanskje, konsekvensen. Ja, og så er det litt sånn, jeg tror vi for ofte sitter og holder på en posisjon eller en jobb, og så finnes det andre mennesker bak deg, når jeg sluttet der, så var jeg veldig sånn trygg på at den som overtok jobben etter meg, kom til faktisk å utvikle det og gjøre en bedre jobb enn meg. Jeg tror det er ofte sånn at vi sitter og vi er litt redde. Ja, vi er redde for å gå videre, så parkerer vi i den... Nå må du holde alle bak deg da. Ja, riktig. Litt stresse med det. Så. Ja, så parkerer du i en sånn posisjon og en sånn stilling. Og i stedet for så, sånn det siste halvåret, så jeg liksom tenkte og letet og hadde litt sånn, ja, hvem er det som kan ta dette her videre? Og nå var ikke det min beslutning hvem det skulle bli, men jeg tenkte at, ja, jeg hadde et par kandidater i mitt hode i hvert fall, så jeg tenkte at det hadde faktisk vært sunt for firmaet. Nå har jeg vært i et firma i 10 år, sunt at noen andre tar dette videre da. Det er en interessant følelse som jeg tror det koster jo litt da.
Ikke? Eller var det... Jo, jeg var kjempenervøs før valget, for jeg tenkte det er så ufornuftig på en måte. Mm. Altså... Ja, for du går, det, for ufornuften ligger jo i at du går ikke inn i en tilsvarende jobb i et annet firma. Du går ut i, så vi sier, det er litt åpent landskap. Du skal nå drive for deg selv, og du holder litt foredrag. Du har startet en frivillig organisasjon som henger sammen med, forrige gang du var på podcasten, da snakket vi om deg og datteren din som er skjev, og som du har vært med å starte en frivillig organisasjon, så heter Skjevt kristent nettverk, så du Riktig. Er med å på en måte bygge opp rett og slett. Da. Ja. Det er en litt annen hverdag på en måte da du går inn i. Ja, det er en veldig annen. Det koster jo, altså man kan si å hoppe fra en jobb inn i en tilsvarende jobb, det koster ikke så mye, men dette er jo mer usikkerhet, i hvert fall knyttet økonomi da. Ja, det, selvfølgelig økonomisk er jo det, det er jo det jeg mener, men jeg sier at det kan jo være et veldig ufornuftig valg, sånn økonomisk. Men det med det nettverket, Skjevt kristent nettverk som du nevner, det har begynt å ta såpass mye tid. Der møter jeg mennesker som også altså, trenger tid. Så det er noe med det som lever inni deg, det som bobler. Der kjenner du at det er lett å gå, der er det lett å jobbe, for det faller seg naturlig for deg. Jeg tror det er sunt å gå den veien jeg da, i livet, uten å skulle seife så ekstremt på alle kanter at du skal ha den lønnen, du må ha den inntekten. Men da må man også være villig, vi sier det da, da må man også være villig til å kjøre litt mindre fet bil, kanskje ikke ha det huset med den flaggstangen og alle de tingene, eller whatever da. Ja, men, blir kanskje ikke fire utenlandsturer nei. Det året. Men tror ikke du det er sunt også da? Visst er det sunt, men det koster, altså det er jo det, altså jeg tror på en måte at det er litt av der det ligger, for det er med off, altså hvis dette som jeg kjenner at her koker det, her har jeg engasjement eller drivkraft, sant? Og det er kjekt, så kommer jo det med kanskje en kostnad da, du får ikke pose og sekk. Ja, det er helt garantert at sånn er det. Selvfølgelig så snakket jeg igjennom. Og det er jo bra. Ja, jeg tror det. Jeg snakket igjennom med hun, yngste datteren som bor hjemme fremdeles, og med min kone om dette. Ja. Og de var jo samstemt begge to på at, ja, hvis ikke du gjør dette her nå, så blir vi faktisk litt skuffet. Ja. Altså, hvis du nå bare går inn i en makejobb igjen, ja. For nå har du jobbet med denne boken, du har så mange tanker rundt den, du er så opptatt av Skjevt kristent nettverk, du har begynt å holde litt foredrag, og de merket jo at jeg liksom ble glad og giret på de tingene. Ja. Så de sa, hvis du nå bare liksom, for å sikre, bare gå inn i en makejobb eller fortsette, så blir vi litt skuffet. Ja. Men det er jo fint med den støtten også, da, på et vis. Ja, det er det. Og da sa jo jeg det som du sa nå, at ja, vi må jo være litt oppmerksom på at det vil kanskje kreve en, litt sånn endringer i forbruk, og vi må være litt strammere. Ja, men ok, da er det en gøy øvelse for oss som familie sammen. Og tenke mer sånn. Ja, ja. Kan jeg legge til en liten ting her? Det synes jeg. Ok, for det som jeg alltid er redd med å si sånne ting, så det høres ut som du på en måte oppfordrer til en sånn uansvarlighet og bare ikke skulle jobbe eller bare følge hjertet. Jeg tror jo, og mener jo virkelig at samfunnet trenger at vi jobber, og trenger at vi gjør... Skaper ting. Ja, og at vi går på jobb og gjør de tingene vi skal og har en inntekt og så videre. Men dette blir en litt sånn spesiell situasjon der ting som jeg holder på med trykker seg frem. Sånn at hvis jeg ikke handler på det, og ikke går den veien, så da må jeg overse noe som har blitt stort i livet mitt. Da. Jeg tror jo at hvis man overser det hele veien, tror jeg drastisk, men jeg tror det er noe i oss som dør da. Det skal være helt ærlig. Jeg følte rett og slett det. Ja, altså det er noe i oss som på en måte visner. Fordi at livet, tenker jeg, handler ikke... Altså hvis vi skal være helt dønn ærlig, så tenker jeg at liv, altså penger, vi har skapt oss en greie om at penger
og at naboen skal synes at du har fin bil og fint hus og fine klær og kul stil og alt dette greiene, ikke sant? Det er viktig, men liksom det handler ikke om lykke eller det å være tilfreds i det hele tatt. Jeg tror man må ha det man trenger. Altså, det varierer veldig hva man har behov for, men liksom jeg tenker at det å våge noen ganger å gå for, hva skal jeg si, den, hvis det på en måte, og det merker man, at dette er, jeg må teste dette. Ja. Hvis ikke det går, så får jeg finne meg en tilsvarende eller annen jobb igjen, som er fast inntekt. Ja. Typ, altså, på en eller annen måte. Jeg skal overleve i hvert fall. Ja. Ja. Men jeg må. Ja, og sånn er det jeg har hatt det da. At dette må jeg gjøre. Ja. Jeg tror at det vil være betydningsfullt og godt for mange, det som jeg holder på med, ja. Og ikke minst for meg selv. Ja. Og hvis jeg ikke gjorde dette, så da følte jeg var litt, jeg vet ikke, uærlig med meg selv. Ja, ja. Og da ville det være frykten for å ikke ha, som du sier, fet bil og høy inntekt, som ville styrt livet mitt. Ja. Mens nå opplever jeg selv at nå tok jeg litt styring på mitt liv. Ja. Dette vil jeg gjennomføre. Ja. Og jeg satt meg i førersettet da. Mm. For uansett det der som vi alle har i større og mindre grad i perioder og sånn, men det der jeg etter mer inntekt, mer eiendel av finere ting, det er jo liksom tvangstrøye å ha på seg hvis det er det som skal lede livet ditt hele veien da. Mm. Så på mange måter så kjennes det som en stor befrielse å ta et sånt valg som på en måte ufornuftig, men som inni her kjennes allikevel veldig riktig og fornuftig og bra. Mm. Ja. For det er ikke helt ufornuftig. Det er overhovedet ikke det, men det er jo fordi at vi tenker kun i veldig stor grad i hvert fall utifra penger og økonomi. Ja. Det er liksom målestokken for lykke, suksess, hvor du er i samfunnet, og hva du kan, og hva du, og så videre, ikke sant? Mm. Og det tenker jeg, jeg tror, som du sier, klarer man i større grad å si nok, det er noe, nok, det er noe, nok sånn noe, hva, hvis jeg klarer å stå på, hva kan jeg, på en måte, hva gir det meg av andre muligheter, egentlig? Ja, ja. For livet er proppfullt av muligheter. Mm. Helt enormt. Livet har så enorme muligheter. Og en ut av de mulighetene, håper jeg, er jo at du har skrevet en bok som ser sånn ut. Den heter Starten. Jeg fikk den akkurat i hendene nå. Oh. Den kommer ut på torsdag. På torsdag er det lansering. I Bergen, Litteraturhuset. Så hvis du er i Bergen og har lyst til å få med deg den, så er det fullt mulig. Ja, eller billettene går. Nei, det er ikke helt gone. Ja, men det er bare bra hvis det er standing room only. Ja. De har vært litt sånn at de kanskje kan trykke på litt flere plasser enn det som er lagt ut. Så det er fortsatt mulig å kjøpe billett til den lanseringen. Mm. Det er, summen er sannhet. Og så heter boken Starten, så det betyr jo at det må være noe mer som kommer, kanskje. Ja. Vil jeg tippe. Men hva i... Jeg har jo ikke lest den. Nei. Hva er dette? Jeg vet litt om den, fordi vi har jo pratet en god del. Men hvorfor har du skrevet denne boken? Det er jo en lang story det også da. Ja. Men kan jeg si, ja, da får jeg begynne litt tilbake. Litt tilbake. Liksom, dette høres, jeg vet at derfor jeg synes det er vanskelig å beskrive dette prosjektet. For jeg tenker at du kanskje synes det høres rart ut når jeg begynner å fortelle. Men det er en interessant tanke bak det. Ja. I mine ungdomsår og unge voksen alder, ja. Så jobbet jeg i et kristent arbeid i en menighet med barn- og ungdomsarbeid. Og i den sammenhengen så leste jeg mye i det som heter Bibelen. Og det er jo gamle, gamle, gamle tekster og fortellinger. Sant? Mange tusen år gamle fortellinger. Og så i vårt samfunn nå, så opplever jeg at de fortellingene, de har vi, mange av oss har glemt de helt, mens noen av oss er veldig sånn, forknytt i forhold til de fortellingene, og er veldig opptatt av at det på en måte er en regelbok og en... Hold fast. Hold, ja,
Og en bok som på en måte knebler livet da. Mm. Mens jeg leser de første og de eldste fortellingene i denne boken, så finner jeg mye som gjør meg glad da. Mm. Veldig mye. Og jeg opplever jo også, hvis du leser historie, at de bøkene faktisk er inspirert til uendelig mye bra. Mm. Alt fra sykehus og helsehjelp og skoledrift og utrolig mye positivt da. Mm. Så tenkte jeg, finnes det en måte å gjøre de fortellingene tilgjengelig, sånn at det er kjekt å lese, mm. sånn at det er spennende å lese, og at du blir litt sånn utfordret i måten du har tenkt om dem på da. Mm. For jeg tror at hvis du tenker at nei, det er bare gamle fortellinger, mm. de bare kaster vi vekk, mm. så går vi glipp av noe. Mm. Og så tror jeg at hvis du tenker at nei, dette er liksom Guds ord, det er en eller annen skaper, en eller annen som har gitt oss en sånn, gitt oss en bok som har kommet ned fra himmel, så tror jeg også du blir, det kan også være ganske farlig, og det har også historien vist da. Mm. Det at liksom man forholder seg til at dette her er fra A til Å en tekst som mennesker på et vis ikke har vært involvert i, eller... Ja, og så hvis du tenker, dette er jo skrevet i samfunn som, ja, du har sett Game of Thrones. Ja, ja. Litt. Ja, ok. Og der ser du på en måte sånn menneskesyn og holdninger som minner litt om samfunnet som disse tekstene ble skrevet i. Ja, fortell. Ja, sånn for eksempel at ja, du er gift. Ja. Ja. Da vil du eie din kone. Ja, sett fra den tiden. Sett fra en sånn Game of Thrones menneskesyn, sant? Ja. Da kunne du eie folk, du eide din ektefelle, eller, ja. Og du eide slaver, og eide... Og, kan jeg skyte inn en fun fact? Ja. Som jeg lærte, ja. En gang på skolen i New York. Mm. Mrs. MRS. Ja. Det står for Master's Property. Ja, nei, men det har du det. Jeg vet ikke om det er sant, men det var læreren som sa. Det høres ganske rimelig ut. Det henger jo sammen litt det du sier, eiendel. Ja, ja. Og vi tar fullt avstand fra det i den podden. Men husk, altså, disse tekstene som jeg da tar utgangspunkt i når jeg skriver denne boken, ja. De er i et sånt samfunn. Ja, ja da. Ja, og likevel... Kulturen var. Ja, og likevel så ser du i de tekstene som er mange tusen år gammel, mm. så ser du at de viser at det er en helt annen holdning vi skal ha overfor våre medmennesker. Mm. De var ikke dumme, mm. de som skrev, mm. og de som jobbet med tanker da på den tiden. De var ikke dumme. Mm. Det var bare tidligere enn oss. Mm. Og i et annet samfunns, en annen samfunnsombygging enn det vi har mm. i dag. Og det har gjort at de gamle tekstene, mm. de har blitt grunnlag for gode ting som jeg sa i sted, mm. men de har også blitt grunnlag for krig, mm. for massedrap, for etnisk rensing, mm. så har vi brukt de samme tekstene som grunnlag for å gjøre helt forferdelige ting. I Guds navn. Riktig, typ. Riktig. Mm. Og mens jeg tror at hvis du, nå er det litt reklame da, mm. hvis du leser starten, mm-hmm. som er faktisk, tar veldig stort utgangspunkt i de eldste tekstene, mm. som mange synes kanskje er vanskelig å lese fordi at de skrevet på en helt annen måte enn vi skriver i dag. Mm. Og du leser den, starten, mm. så vil du bli litt glad. Du vil bli litt sånn, de tenkte sånn, de jobbet med de problemstillingene da, som vi også jobber med i dag. Mm. Så det du vil på en måte, det du vil si til dem da, mm. eller gjennom denne boken, altså for det første, den baserer seg på bibeltekster. Mm. Hvilke hvor i Bibelen finner du liksom starten? Det er starten. Ja, ok. Det. Første Mosebok. Ja, ja, tror du folk vet hva det er? Hva? Første Mosebok? Ja. Nei, de vet det nå, hvertfall. De vet det nå. Det er starten. det er begynnelsen, ja. Ja, ja, ok. Ja. Så denne her er liksom Første Mosebok? Det er det. Da skal du skrive hele Bibelen? Ja, men nå skal ikke vi gå inn på, kan du låne holde den litt? Ja. Altså, innholdet i denne, ja. Det forteller hele den fortellingen som er Første Mosebok. Ja. Så du har rett og slett bare... Det er på mange måter en, malt ut på et vis. En gjenfortelling, mm. som stiller en del spørsmål, og som får deg i gang til å tenke selv. Mm. Og så er det jo sånn at denne her, våres Bibelen, inneholder jo
66 bøker. Mm. Jeg kommer ikke de ut 66 bøker. For mange av de omhandler de samme tidsepokene. Ja, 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 ja. Så, men dette er det aller første. Mm. Og dette er grunnlaget for både jødedom, kristendom og islam. Mm. Store religioner som påvirker vårt samfunn i enormt stor grad. Mm. Og så tenker jeg, det er litt dumt hvis det vi bare helt glemmer de tekstene og lar noen bruke de tekstene til å undertrykke. Mm. Vi ser jo at det skjer ennå, sant? Mm. Kanskje det kan være sunt å kjenne de og kjenne igjen hva folk tenkte på den tiden, og hva som var motivasjonen for å skrive fortellingene. Mm. Og noen av fortellingene er jo forferdelige. Mm. Altså det er grusomme handlinger mot medmennesker. Mm. Det er jo ting som skjer og så skrives det, som er, sånn som du sier, helt absurde, så du aldri ville, altså så du knapt ser på film. Riktig. Sånn? Og det er jo litt, det er jo litt vittig, for jeg begynte egentlig med denne skrivingen for å skrive for mine barn når de var barn. Ja, ok. Når de var barn. Ja. Men det kom noen, når jeg kom noen historier ute, ja, så bare tenkte jeg, det er jo ingen barn som bør lese dette her. Sånn. Det er jo, det var en av disse som prøveleste teksten da. Ja. Så sa de, vet du hva, nå har jeg kommet til det kapitlet der. Ja. Når jeg var ferdig med det, så måtte jeg bare legge vekk boken en stund. Ja. For det er så forferdelig. Ja. Og så har liksom i tillegg Gud fått skylden for å ville så forferdelige ting som dette. Sånn. Ja. Men det er ikke Gud? Nei, herlighet. Nei, selvfølgelig ikke. Nei. Dette er jo mennesker. Ja. Så du på, ja, ok, ja. Det er vi som gjør de forferdelige tingene. Men vi sier jo det. Gud, hvis Gud sånn, hvorfor kan han tillate det? Hvis ja. Gud er god, hvorfor kunne han liksom slette ut et helt folk ved syndefloden? Ja. Eller sant, dette her Noahs ark, og hvordan kunne han, altså, og så videre. Du må lese starten da. Jeg må det. Ja, men, ja, men det er jo, ja. det er jo, men et helt annet spørsmål, trenger vi dette her i dag da? Ikke dette, for, altså, i dag er vi opplyste, vi er smarte, trenger vi liksom, trengs dette? Ok, nå skal jeg ta et eksempel. Ja. Et lite eksempel. Etter denne boken her, etter historien her, så kom det folket som boken handler om, og kom de i en posisjon der de måtte lage nye lover for seg. Ja. Og de lovene sier blant annet at når du skal ta inn høstning fra din mark, så har ikke du lov å klippe og høste inn fra hjørnene og sidene. Mm. For det skal bare være igjen, sånn at de som ikke har egen mark, kan gå der og forsyne seg, sånn at de også har mat. Mm. Og så innførte de en lov som sa at du, så sant du har mulighet, så skal du låne til dine medmennesker i ditt samfunn som trenger å låne, både penger og mat. Mm. Du skal ikke ta noen renter. Ingen renter. Ingen renter. Og når 7 år er gått, så skal lånet slettes. Så de lagde noen lover som på en måte var, hvordan ville det sette ut i et samfunn? Mm. Hvordan ville et samfunn sette ut? Hvordan ville vi behandlet hverandre? For at et samfunn skulle sikre at alle hadde det bra. Mm. Hva tenker deg? Det er jo tanker som vi aldri hadde. Altså, det er jo ingen samfunn som har våget å gjennomføre noe sånt. Mm. Men det er noe en gang sånn at i vårt samfunn er det de som har mye penger. Mm. De tjener lettest mer penger. Mm. Og de som er fattige, de har det veldig vanskelig for å komme ut av fattigdom. Mm. Så disse problemstillingene jobbet disse med for da 4, 5, 6 tusen år siden. Mm. Drev de og snakket om sånne ting. Mm. Inni denne boken så kan du lese en fortelling om en mann som får besøk av mange folk fra veldig ulike kulturer. Mm. Med helt ulike religioner. Mm. Og da blir han fremhevet som en mann som gjør et riktig valg. Mm. Han passer på at alle får servert mat tilhørende sin religion. Han viste respekt for deres kultur, deres bakgrunn. Det er en samfunnsdebatt som vi kanskje skal ta i dag også. I aller høyeste grad. Ja. Så du ser plutselig at mennesken har kjempet med de samme spørsmålene og samme tankene i tusenvis av år. Mm. Og så later vi som de som levde for noen tusen år siden er dumme, avleggs og forbigått og gammeldags og uinteressant. Mm. Og det kan jeg skjønne i og med at vi på en måte bruker denne samme boken, den samme Bibelen til å undertrykke mennesker. Nå vet du at jeg er engasjert i skjevt kristent nettverk. Mm. Og jeg ser jo
mange skjeve som virkelig er undertrykt på bakgrunn av den samme boken. Sånn. Den samme boken som kjemper for likeverd og rettferdighet og likestilling. Så ser du at disse folkene som har skrevet her, de har jobbet og kjempet med disse tankene, som er superaktuelle for oss i dag, fordi at vi fortsatt er såpass egoistiske som vi er da. Ja, naturen vår på en måte har ikke endret seg så mye. Nei, det virker sånn. Vi er giret på å sørge for oss selv. Ja. Ja. Og det er jo en... Men det, jeg tenker jo det der er... Det er veldig interessant. Jeg gleder meg til å lese den. Virkelig. Jeg har jo vokst opp i... Jeg har jo vokst opp i en kristen familie og med liksom... kristne verdier, kristen tro og alle disse tingene. Og på en måte kjenner jeg jo til dette, sant? Og tenker jo at jeg tenker at det er interessant å på en måte kunne se en del ting du har på en måte da vokst opp med eller lest eller lært i et annet lys da, på et vis. Eller, ja, tolket på et vis i hvert fall. Ja, for jeg har veldig håp om at det blir ut av boken, at det blir samtale og ettertanke. Ja. For jeg kjente at jeg var litt redd for å si rett ut at nei, det er bibelfortellinger. Ja. For det setter jo opp så mange forutinntatte tanker hos mange. Ja. Enten, ja, det der vet jeg om, eller det gamle avleggse greier, eller nei, det er Guds ord, han skrev om det til en pocketbok, ja, og til en liksom fantasy stemning med en hovedperson er jo en engel, ja, som er utenfor tid, og så følger alle historiene, sant? Ja. Det er han du blir mest kjent med, ja. Og liksom, kan du gjøre sånt med Bibelen? Nei, men ok, glem at det er Bibelen nå. Så jeg har lyst til å si det på en måte. Glem det. Dette er de eldste fortellingene vi har mulighet til å skaffe frem. Dette er liksom de første tankene som er virkelig nedskrevet på en sånn måte at de gir noen mening. Da. Dette er noen av de eldste historiene som mennesket har. Så, ok, se vekk ifra det Bibelen nå. Men tenk at dette er faktisk tanker som folk har jobbet med for i tusenvis av år. Og hvis vi nå lander på at nei, det er gamle tanker som er uaktuelle, ja, da tror vi går glipp av noe. Jeg tror vi går glipp av en, liksom en lang historie som har vært med på å føre oss, for du sier vi lever i et samfunn som er utviklet og som er bra, sant? Ja, vi liker jo å tenke det. Ja, vi er jo litt sånn, vi er toppen av næringskjeden og vi er fantastiske. Men alt som vi har og som vi står i, det kommer jo av tanker som folk har jobbet med før. Absolutt. Ja, så derfor vil du kunne se når du leser historier at likestilling mellom mann og kvinne, den er faktisk begrunnet i mange sammenhenger av de samme bøkene som kvinneundertrykkelse gjør. Det er veldig rart. Begge tankene. Motsigelsen, ja. Yes, og det samme gjaldt med slaveriet. Da argumenterte en med Bibelen for å beholde slaver og for å frigjøre slaver. Det er veldig sånn tosidighet, så du noen ganger blir helt gal ut av det. Så jeg... Men sier det også noe om, tenker jeg, håper å si, akkurat det du sier der, tenker jeg bare en sånn innskytelse, det er interessant, for det sier i hvert fall noe om at Bibelen sånn sett ikke er noe, håper å si, det er ikke noe bruksanvisning til et eller annet liv på en eller annen, altså når på en måte kontrastene kan være så store. Nei. I hvordan man argumenterer utifra samme, hva skal jeg si, bok eller tekst eller lære, så sier at den ene faller ned på dette, som får slaver, denne faller ned på dette, mot det, ja, og så videre, mange eksempler, sant? Altså det sier jo noe om, tenker jeg da, litt kompleksiteten i boken, ja, og så sier det noe om, tenker jeg, at det er mer gåter enn, hva skal jeg si, fasit og svar med to streker under. Ja, går det an å si det? Det går an. Ja, men hvis du, nå bare skyter inn en ting til. Ja. For, nå kommer liksom søndagsskolelæreren Andreas Gavdal her. Ja, kom igjen. Men jeg tenker, altså, hvis du tenker sånn da, altså, Jesus svarte jo folk
provoserende kanskje ofte, med gåter og spørsmål i stedet for klare svar. Riktig. Og det synes jeg er interessant i, på den måten at håper å si, her er kanskje flere sider av en sak, kanskje er det, ja, og så videre, mange ting som påvirker. Jeg opplever det er mye av motivasjonen til disse forfatterne som skrev disse fortellingene først. Det er å få oss til å tenke. De stiller oss en del masse spørsmål egentlig. Ja, hvordan skal du forholde deg til at nå er du rik, du har en mark, du kan høste inn mat, du klarer deg, men nå finnes det alle disse som ikke klarer seg. Hvordan lever du med det? Hvordan forholder du deg til de? Jeg opplever at de stiller mange sånne spørsmål gjennom fortellinger, i stedet for å si, sånn bør du tenke, sånn bør du, det må du gjøre, og du må gi så mye. Så stiller de deg spørsmål og skaper noen etiske dilemmaer gjennom noveller og dikt og så skaper de sånne spørsmål, så du bare blir helt sånn, ja, jeg kan ikke leve likegyldig overfor mine medmennesker, men jeg kan heller ikke legge ned livet mitt og slutte å leve og være med mine venner. Ingen som får det bedre av at jeg selv påfører meg vondt. Altså, det er så mange av disse spørsmålene som de forfatterne egentlig trekker opp da, som en, ja, gjennom fortellinger. Og jeg mener disse spørsmålene er sunne for oss å jobbe med i dag også. Men det tenker jeg også, og gitt situasjonen i tenker jeg, gitt situasjonen som er rundt om i verden, bare så senest i dag, Marte Valle, som også er foredragsholder hos oss da, har vært akkurat nede i Moria-leiren sammen med Kristoffer Jona, og sett rundt her. Og jeg kjente at når jeg så den videoreportasjen på TV2, brutalt. Ja. Der barn og familier stuet sammen. Og jeg tenker, rettferdighet, hva er det? Nei. Det er ingen rettferdighet at jeg sitter her, nei, og de sitter der. Det er ingen, altså det er, og religionen i dette, frykten for egen velstand og egne grenser og alt dette, altså, det er så ufattelig. Og så på en måte, så jeg tenker liksom, tematikk i dette her som du snakker om, og er jo høyst aktuell i en litt sånn betent religionsdebatt som foregår all over, liksom. Og ikke minst medmenneskeligheten. Det er jo også, det er også en stor del av motivasjonen for å skrive, da. For dette blir jo for meg så absurd at vi bruker gamle tekster, og du nevnte Jesus her i stedet. Vi bruker han som at nå skal vi forsvare de kristne verdiene ved å stenge andre ute, ved å ikke la de utøve sin religion. Han som på en måte var, hvis du skal lese noe om han, så var han inkluderende mer enn noen andre. Så provoserende inkluderende at vi til slutt bare drepte fyren, sant? Sånn, jeg har lyst til at folk kan kjenne til disse fortellingene. Jeg har lyst til at de skal bli samtalt om igjen. Jeg har lyst til at de skal bli diskutert igjen. Jeg har lyst til at vi skal løfte opp spørsmålene og problemstillingene. Fordi at? For jeg tror det er sunt. Det skjer noe med oss når vi våger å snakke om disse store spørsmålene. Og det henger også sammen med at vi ser oss selv i en større historisk sammenheng, kanskje også. Ja, jeg tror det. Ja, det altså, vi kommer fra noe. Ja. Det er noen som har tenkt masse før oss. Ja. Og hvis vi blir høy på oss selv og tenker at nå har vi ordnet alt, vi lever på toppen av samfunnet, vi har det vanvittig godt, vi har nok penger, vi har økonomien, vi har kunnskapene, vi er så kloke, da tror vi går på trynet. Da blir vi arrogante. Og så, ja. Jeg opplever jo når jeg leser historier at det har vært en stor positiv utvikling i menneskesyn, kvinnesyn. Men jeg ser jo også at historien hele tiden inneholder store dupper, der vi gjør helt forferdelige ting mot hverandre. Og noen ganger, skal jeg være ærlig, så blir jeg litt redd for at vi måtte kjøre noen så polariserende måte å snakke sammen på, der vi skaper fiendebilder hele tiden. At vi da kjører oss selv inn i en ny sånn dupp, der vi behandler hverandre dårlig. Og det er også litt av grunnen til at jeg vil ta frem denne boken nå, for jeg tror at de advarer oss mot det, hele veien. Og sier, nei,
nå holder du på å bli arrogant, nå holder du på å bli fornøyd med deg selv, nå lever du godt med at dine naboer har det forferdelig, men du har det bra. Hva skjer da? For mange av fortellingene inneholder fortellinger om riker, om mennesker som blir stor, høy på seg selv, og så blir rik. Og alle blir rik alltid på bekostning av noen andre. Sånn er det jo. Hvis jeg blir veldig rik, så er det noen andre som blir fattig. Og sånn har det alltid vært. Og det vil du se i disse fortellingene også. Skal ikke jeg spoile her, sant? Men en del av saken er jo en sånn, en stor del av denne fortellingen er jo et rike som klarer å overleves hungersnød. Fordi at de får en tips fra Gud om hvordan de kan løse denne hungersnøden. Og så benytter de det tipset til å skaffe seg rikdom og gjøre andre folkeslag til sine tjenere og slaver. Sånn at, du skjønner du, problemstillingene som løftes opp i disse gamle fortellingene, de gjelder oss i dag. Det er jo ikke noe nytt. Nei. Så nei, det er veldig interessant. Jeg tenker, det blir spennende å se da. Det blir spennende å se. Nå kommer jo den på torsdag. Så eventet er på torsdag i Bergen, og skal du ha det i Kristiansand utover, og du skal til... Ja, man tur til Mandal i hvert fall. Jeg har ikke helt landet hvor vi reiser hele veien her, men jeg har tenkt å ha det i en del byer. Men veldig, veldig interessant. Jeg tenker også alt dette. Starten er jo nærmest en symbol på akkurat der du er selv, kanskje også. Det føles sånn. I livet akkurat nå, med stor endring. Det var ikke planen, men denne boken måtte hete Starten, for det er det han er. Ja. Ja. Men veldig interessant. Og nå, så på torsdag, dødelig lansering. Kjempenervøs, forventningsfull. Det blir veldig spennende. Ja. Jeg tror jo det er ganske mange som har litt forhold til disse fortellingene. Ja. Og at det derfor så kan det være interessant for mange å bli mer kjent med dem. Ja, altså jeg tenker at det er veldig mye å hente i mye klokskap og visdom. Og på en måte tanker, som du sier, det, ting har blitt gjort før, ting har blitt tenkt før. Men som på en måte har relevans på et vis i 2020. Så jeg gleder meg til å lese hele boken, og veldig kjekt at du ville være med på denne podcast-episoden. Du får gi noen tilbakemeldinger når du har lest det. Det veldig åpen for det. Men det er utgangspunkt for samtaler, dette. Ja. Det tror jeg det blir. Ja. Tor Håkon Øyken. Dette var jo veldig fint, det. Ja, takk for praten. Ja. Og så høres vi igjen. Det gjør vi definitivt. Veldig bra. Thank you. Ha det, ha det.